Er dere ferdige, eller, med NRK2-programmet deres? Ja. Ok, nesten 1 million nordmenn fulgte med på Lars Monsens program Canada på tvers i fjor. Nå har denne DVD-en kommet med ekstra materiale, blant annet med en bakomfilm med scener som har blitt klippet bort. Jeg er litt usikker på hvor lurt det var at de tok med alt dette ekstra materialet, men Lars, se på Lars Monsens ekstra materiale likevel. Canada på tvers med Lars Monsen, opptak 16. Vær så god. Det har vært en knallhard dag, ass. Bikkjen er helt kjørt, og nå må jeg bare få litt liv i skrotten igjen med noe fisk, ass. Ok, takk. Går det bra, Lars? Det er jævlig mye stein, da. For veldig vondt i knæra å sitte og sånn. Ja, vil du ha en pute, eller? Har du puta? Jeg får en pute til Lars. Vær så god. Dette har vært en jævlig hard dag, ass. Helvete! Han er barnehål i hånda. Uff, da gjør det vondt, eller? Nå gidder jeg ikke en dritten din lenger, ass. Ta den der møkkaputa di. Dette gidder jeg ikke, ass. Ikke la det gå ut over bikkjene, Lars. Sitt stille. Lars Monsen på tvers over Canada, opptak 20. Vær så god. Da skal jeg få skikkelig bål her og steike noen feite røyer som jeg tok her i stad. Slappe av noe skikkelig god middag her, altså. Bare få livet i det flammen her. Faen. Faen, den veien her, den er for våt. Kutt! Jeg har fisket noen skikkelig feite røyer, og jeg har slappet av med bålet noen timer. Jeg skal ete godt, og bare fyre opp her med en fyrstykk. Stopp! Vi ser avispapiret. Vi må ordne på en annen måte. Jeg har fisket noen skikkelig feite røyer, og det skal bli deilig å få fyr på bålet. Ass. Slapp av med bålet og ete masse god mat. Kutt, kutt. Det blir for mye tennveske nå. Vi må ta det en gang til.